Hallo alle sammen, og velkommen til en ny dag. I dag så tenkte jeg å gå tur med Soya, og så tenkte jeg ta meg en tur på min Ninebot og bare kjøre litt rundt i området. Så får vi se hva dagen bringer, men det er det første som skal skje i hvert fall. Så jeg skal gå på tur. Klokken er jo 11.26, så det er jo morgenturen så Soya det er da. Vi har kommet oss ut, og dette er jo morgenturen til Soya. Jeg prøver å gå tur med hun før klokken 12, men jeg sovna i går kveld, og egentlig så skal jeg også ta og redigere noen video i går, men det rakk jeg ikke, så jeg har begynt med det når jeg sto opp, og så gikk jeg jo ut med Soya. Så da blir det en vanlig tur. Da har jeg kommet hjem, og så har jeg fått seg en liten tur, så nå tenkte jeg ta og gjøre litt husarbeid, ta og rydde litt opp etter gårsdagen middag, fordi Ninebotten min er på lading, så det blir litt timelapse på det. Da har jeg gjort husarbeidet, det å rydde opp etter gårsdagen middag. Nå ser jeg at kameraet mitt har lite batteri, og jeg får håpeligvis jeg får filmet dette her før jeg må lade den til å så filme resten av det jeg skal filme. Men jeg tenkte ta og redigere litt video, så det kommer en timelapse nå. Ja, jeg har vært en tur hos naboen for å hjelpe hun med PC og nettsida. Nå tenkte jeg å dra til butikken for å kjøpe litt godteri, og godteri er sunt. Nei, men det er godt da. Ja, da har vi vært i butikken på Kiwi, og jeg har kjøpt svinekoteletter, så har jeg kjøpt litt brus og litt godteri. Så blir det hjem, og så blir det sett litt på TV, og så muligvis litt Overwatch. Jeg er litt usikker. Kan være det jeg skal spille med Nordavinden, men vi får se om han spiller nå, fordi det er noen par timer siden han spurte, så... Ja, vi har kommet hjem fra Kiwi, og nå er det på tide å lage litt mat, så da lager jeg svinekoteletter, og ja, jeg lager det veldig ofte når jeg er sulten, men... Som dere ser så ligger svinekoteletten klar, pepper med grillkrydder, og skal vi ta og skru på plata. Så har jeg jo lagt inn pomfritten inne her, så jeg føler at jeg er sulten nå. Da var dagen over, og jeg har spist middag, og nå skal jeg bare slappe av før jeg skal opp tidlig morgen for å jobbe litt. Så jeg håper dere likte videoen her, selv om den ikke var forhåpentligvis så lang. Jeg er litt usikker, men det finner jeg ut når jeg redigerer. Uansett, like denne videoen hvis du likte den, kommenter nede i kommentarfeltet, og hvis du ikke har abonnert, så gjør du det, fordi da kan du bli en Skyvisioner. Altså, Skyvision Kaspi, Skyvisioner, hvis jeg husker det riktig. Uansett, jeg blir veldig glad hvis du abonnerer. Vi ses, ha det bra!